Greit, da kommer vi tilbake til det. Noen flere spørsmål? Fair enough. Takk til Sara. Jeg ble chief litt for hype i fjor, så det var vel oktober eller noe, tror jeg. Hvor lang prosessen med å forberede et kom? Det varierer jo veldig fra crew til crew, da. Men altså, de fleste starter egentlig når det skal være ferdig. Så nesten et fulltidsprosjekt. Det er omtrent et år med arbeid. Så vi holder jo blant annet styr på hvor mange folk det er på bygget. Det er vel kanskje ikke mange som legger merke til da hele tiden, men vi har alltid tellinga på hvor mange som befinner seg på bygget. Ja. Altså, det går jo veldig mye å liksom hjelpe folk, da. Altså, hvert eneste kom så må vi jo liksom kanskje opp i 20 ganger fortelle folk at de ikke skal sette seg i trappa, og ikke gå med hverandre i bånd, og passe på at folk, ja, tro meg, det skjer veldig ofte. Når du har 3-4-5 tusen folk inne på Oslo Kongressenter, så blir det jo tungvint å holde styr på alt sammen. Hva til rekruttering der, først og fremst? Altså, jeg har lagt inn, det er jo fire som er, en fire som i hvert fall er godkjent, konsert. Men jeg har flere som jeg skal skype møter med. Ja, så som sagt, vi har bemannet opp med dobbelt opp på lyd, dobbelt opp på lys. Scene er tre ganger det en gang går. Plus, det er flere personer. Hva blir annerledes med det som kommer i år i forhold til i fjor? Nei, i år så har vi jo den helt nye utfordringen at vi skal ha en faktisk konsert på Oslo Kongressenter. Hvilket band er det som spiller? Ja. Det var vel Anli Politino, tror jeg, heter. Det er et Visual K-band fra Japan. Hvordan skal man gå fram for å bli med i crew? Nei, det er jeg. Altså, akkurat nå så har vi vel desucon.no/hero, tror jeg. Men uansett så er det på Desucon sine sider, så er det alltid informasjon om hvordan man kan spørre å bli med i crew. Nei. Altså, norsk lov går jo fortsatt under Desucon, ja. Merkelig nok. Ja, det er litt spesielt. Ja, vi har dessverre ikke våre egne lover. Nei, burde hatt. Ja. Burde vært sitt eget land, egentlig. Absolutt. To dagers land, hvert år. Ja. Hyggelig.